I kveld også å få tempo I ballen der fremme. Ja, Harslum, sjef Tom Erik Skarpsno, en beundrer av Emil Jungmann, og sa det til oss før matchen her også, at det jo klart at står han godt, som han gjorde mot Nøtterøy på oppvekten, så det en tøff nøtt å bryne seg på. Men det klart de har Erlend Mamelund blant annet da, I midten her, som kan skyte hull på hva som helst I Grundigligaen. Ja, han nuller ikke med det heller. Hadde 9 mål sist kamp mot Drammen, Erlend. Og fortsatt sjef. Ja, det var jo en match Harslum dominerte stort, hadde full kontroll, og så kom Drammen litt inn I matchen igjen da Bæringene gjorde noen bytter. Men når de har Mamelund på banen som her, så de tøffe å stå imot. Ja, godt skudd da ned I venstre hjørne til Jungmann. Ser jo veldig enkelt ut. Vel også det for de som kan det. Men vanskelig I hvert fall for forsvaret å stoppe. Det Hauge som prøver. Ja, god blokk av danske linjespilleren til Bekkelaget, Rasmus Rokkjær. Kom seg ikke unna. Det blir jo spennende å se hvordan de løser dette med Hauge og Strømberg. Da kommer antageligvis, som de har gjort også nå, til å veksle litt på å ligge midt og venstre. Liker seg jo best som midtspillere begge to. Fint god avstand der fra Simen Strømberg mot Anders Rød. Får advarsel Harslum kapteinen. Det det da, få bevegelse på Harslums store sterke midtforsvar. Det blir nøkkelen I kveld. Ja, her får Strømberg forsøkt seg på å sette opp Rokkjær, men blir en feil. Og dette jo en av fasene Harslum absolutt best I, selv om det misses her fra Johannesen, Nikolai Hauge, og så står det 1-1. Jeg prøver det igjen, men det Mamelund som gjør feil nå. Det Rammel som snapper den, og så kommer Anders Tverdal. PSK-kaptein sikker. Alene med Kjemsland. Ja, denne oppskriften veldig enkel for Bekkelaget, men Harslum kan da ikke fortsette sånn. Nei, Gabrielsen dekker det utspillet. Armgang Harslum. Brennberger inn igjen på linja. Ja, se Mamelund. Mamelund som setter det opp igjen. Rød får 7 meter. Rokkjær advarsel på taklingen mot Mamelund. Ja, han sterk der, Erlend Mamelund, når han river seg løs og får byttet den videre. Nå skal han inn og forsøke seg fra 7 meters merke. Da kommer Christian Severås inn I BSK-målet. Men klarer ikke å gjøre noe med den fra Mamelund. Jan Proppen Karlsson da får altså denne taktiske utfordringen uten hippe. Jo læremesteren da, Proppen til Skarpsno på Harslundbenken. Da han leder Tarslund-laget med Skarpsno som assistent. Ja, klager litt der. Skulle gjerne hatt 7 meter andre veien også. Det som du sier da, disse gutta jobber sammen til daglig på vann. Ja, selv om det vennskap utenfor banen, så det ingen tvil om at begge to ønsker seg 2 poeng her I kveld. Da blir nok det vennskapet lagt litt til side. 2x30. Og Rød og Jungmann. Det en god redning av Emil Jungmann. På den
nivået BSK håper å få se Jungmann I kveld da. Kan være I det umulige hjørnet svensken. To Njål-guttene I ikke passear kanskje, men takling Arø mot Nikolai Hauge. Ja, var dominante I yngre håndballen. Sett på makken, eller det har vi vel ikke etter det? Nei, de var vasse, de to daværende Njål-guttene. Her kommer Strømberg, rapper inn underarmen. Strømberg også slitt med skader I oppkjøringen. Nyre Norge Jonan, kanskje leder på skuddet fra Mavlund. Har levert to strålende parader nå, Jungmann. Vi ser BSK nøye nå. I det oppbyggende spillet vil selvfølgelig unngå at Haslum får satt I gang med kontraankomst. Prøver vel å unngå de enkle feilene. Aktiv Bremberger I Mitt forsvaret til Haslum. Konstant ute her og takler og... En stor tar Hauge. Ai. Det treffer han godt, Nikolai Hauge der. Henger lenge. Han kommer så helt på utsiden av Mavlund der ute da. Kjemsland satser på lengste. Ja, han jo akkurat tilbake da. Har hatt et lite skademareritt, Nikolai Hauge, siden han kom til BSK nesten. Hadde en stygg skade I fjor. Ødela på mulighetene til å kaste ball. Var ute da siste halvdel av sesongen. Så slitt også nå I starten av denne. Nå han I gang med sin tredje match for året. Håvard Johannessen. Så han monterer seg for sitt første for Oslo. 3-4. Håvard Johannessen. Så går det jo såpass fort at Arslum tilbake med ballen igjen. Ja. Vi står her og babler. Strømberg med skudd langt over. Og når Hauge ikke rekker å bytte, så blir han liggende fremme I 5-1. Der sitter Jonan med begge hendene på den fra Johannessen og så det en grusom passning og Haslum kan kjøre mot igjen Rød klok der Anders Rød men Jungmann virkelig I gang I denne matchen Ja, Vensen Emil Jungmann høyt og lavt overalt I starten ballen litt her, tørka litt. Ja, 4-3 til hjemmelaget da, etter snart 9 minutter. Det Hauge prøver å finne, og jeg klarer ikke det. Sterk jobb av Anders Rød. Mamelund sikker I passningsspillet, og Magnus Sønden om en flott avslutning. Sundal. Da BSK tilbake I ledelsen Emil Sundal. Ja, går raskt begge veier. God flipp avslutning av Sønden og det får Haslum. Og så kommer storskytte Sundal opp I midten også. BSK 5, Haslum 4. Mamlund. Finner Bartholdt med en flott krosser der. Sebastian Bartholdt griper muligheten. Så god oversikt over alle sine lagkammerater Erlend Mamelund.
strøer jo disse passningene overalt. Og helt ut I Barthold. Ja, I vurderingsspillet der Mamelund I en klasse for seg I Grundig-ligaen. Vi har sett det allerede flere ganger I kveld. Her får Rockjær muligheten, og den sitter for dansken. Han har variert litt så langt. Prøver fremdeles å finne seg helt til rette I sin nye klubb. Sebastian Barthold, han Aslum-gutt. Og en god avslutning da viser at han har spenst. Kommer opp og bruker tid mot Emil Jungmann. Det liksom nøkkel til suksess. Kommer overgangen fra Gabrielsen. Sundal prøver skuddet. Og så det Håvard Åsheim som har kommet inn I Aslum-målet. Han leverer med to kanonredninger. Og Håvard Johannesen på 7 meter. Og BSK-benken I harnisk. Anders Fardal har et steg inn I feltet. Det jo to unge dommer her I dag, da, men de ikke I tvil om avgjørelsen sin der. Myndig borte og roer ned BSK-benken. Deler også ut et gult kort, en advarsel til proppen Karlsson. Mamelund igjen da. Bra merke. Severås inn I BSK-kassa. Som på den forrige 7-meteren. Og denne gangen tar han den Christian Severås! Han lukker igjen der oppe. Unge, talentfulle Severås. Ja, først så var det Åsheim da. Som ung, talentfull målvakt I rødkledespur som... dro til med en kjempe dobbeltredning, og så kommer Christian Severås inn da, og plukker 7-meteren fra Erlend Mamelund. Ja, begge fra Kolbotn opprinnelig. Begge kom fra Haslum. Tverdal I lufta, og så får Sønde nå en utvisning I det han prøver å stoppe det flyverforsøket fra BSK. Og så får du en 7 meter I tillegg, ser du til. Det skal vel kunne forsvares det etter regelboka. Etter å frata noen en målsjanse. Ja, de har tro på Anders Tverdal, dommerne. Nei, blir kun frikast. Har ikke ballen, sier dommerne. Trenger nødvendigvis ikke det for å bli fratatt en målsjanse. Men frikastet blåst. Ja, det koker I hvert fall litt her. Det deilig, det ikke det? Temperatur vi glad I. Da kan jeg bare fullføre om målvaktene som stod sammen I Follo HK. Håvard Åsheim I Haslum-målet. Christian Severås gikk til Bekkelaget før sesongen. Også en vel 2 år eldre enn en Severås. Går det smått med BSK, der kommer armen I været også. Karslum jobber som besatt I undertall. Rokkjær får ikke ordentlig tak på det innspillet fra Sundal. Hauge. Ah, det en flott skuddfinte fra Nikolai Hauge. Signaturfinta da. Ja, fantastisk fint. Synes jeg gikk på den skjern. Det også Mamelund og Haslum forsvaret. Ja, den gutten der, at jeg må si, den finta der, den har Hauge drevet med siden han var 12 år gammel. Funker fortsatt den. Her kommer Simen Skjønningsen inn høyre kant I Haslum. Og Mamelund utenfor. Bekkelaget overtall 40 sekunder til da.
Furbrett også tilbake fra Sundal til Strømberg, og det blir vidåpent for Simen Strømberg, som gjør sitt andre på kvelden. Bekkelaget foran, 8-6. Godt overtalt spill, synes jeg, av hjemmelaget. Klarer å holde ballen I gang lenge, og da kommer mulighetene opp til slutt. Timeout I hjertet av Tom Erik Skarpsno. Ja, Skarpsno da, som sagt, var inne på at han, om ikke fryktet, så var han klar over at Jungmann I BSK-mål var begynt å komme I form. Han har levert så langt. Og så det jo det med det spøkelse da, som kan snike seg på. Hvis spilleren også har tenkt mye på det, så har det fort gjort å brenne mange sjanser. Ja, de to oppgjørene I fjor da, endte jo med forholdsvis klare seire til hvert av lagene. Da vant de hver sin bortekamp, ja. PSK overrasket med en 10-målseier I Nadderhallen. Ja, det var vel en match hvor alt klaffet på bekkelaget. Og Simen Strømberg med en 10-mål. Ja, det var jo etter da at han hadde meldt overgang fra Harstum. Tok en grusom revansj mot gamle klubben. Ja, så han vant jo begge oppgjørene, sånn sett Strømberg. Han spilte her også for Haslum mot Bekkelaget I oktober I fjor. Og Haslum vant 32-26. Ja, får se om det blir han som går seirende ut I kveld, og da Anders Rød gjør sitt for at det ikke skal skje. Godt balltempo av Haslum, og satt Anders Rød brett I banen. Anders Rød, han en spiller som måtte setter de viktige goldene, tar ansvar når det trengs som mest. Han ikke noen målmaskin, men sånn som I denne situasjonen hvor det begynner å lugge litt, så han der og tar Haslum helt I kapp igjen. Finner Rammel, som har kommet inn på linja nå. Blåser de litt tidlig. Det en advarsel til Anders Rød. Ja, og han har advarsel fra før, og da blir det en utvisning på Rød, og nytt overtal for Haslum og Skarpsno. Ikke så fornøyd nå. Snakker litt bort til sekretariatet. Vi ser om BSK kan utnytte også dette overtallet. Som de gjorde det I sted. Og Sundal med en miss. Bartholdt. Setter fart og løper fra Sundal, og så det I stedet Sundal som får en dobbeltfeil, altså. Klarer ikke å henge med Bartok, og så får han utvisning og 7 meter imot I tillegg da, til den tekniske feilen han gjør der oppe. Ja, det var kinderegget sitt, Martin. Godt gjort av Sebastian Bartholdt da. Hører med seg ballen, mangler bare skåringen. Trikk rundt Jungmann. Ja, Severås da, 7 meter spesialisten til BSK inn igjen. Nå det Sønde nå som skal utfordre han. Oi, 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 oi! Ja, det nære på. Litt ekstra ribbe I hjula der, Severås, så har du den. Disse to også tidligere lagkammerater I Follo. Da utnyttet jo BSK den overtalsmuligheten særst dårlig, for nå blir det etter hvert Haslum som skal spille overtal I stedet, men først litt 5-5 her. I litt over ett minutt. Ja,
Hauge satser tøft, og Hauge bryter igjennom og får 7 meter. Går ganske lett av Joakim Patriksson, Nikolai Hauge, som nå Bartal bruker feltet. Og Anders Tardal klar. Ja, du må vel godta den der, Bartholdt. Men man ser, mener han stod langt utenfor. Anders Tverdal mot Håvard Åsheim nå. Er jo normalt veldig sikkert fra 7 meters merke. Har 20 derfra så langt den sesongen. Det 4 7 meter mål I snitt per kamp for Tverdal. Her noterer han seg for rett til. Han har vært veldig, veldig god I starten av sesongen. Anders Tverdal ligger helt opp på tredjeplass I, på toppskårelista. Han vokst med kapteinsansvaret. Ja, får jo ytterligere ansvar etter at Stian Breivik forsvant I Tyskland også. Da det, selv om han har gode, talentfulle gutter bak seg, så han sjef der. Ja, ser Tverdal der og slår den ut til hjørnekast. Begge lag fulltallig da. Rundgangen, Brennberger, Johannesen Mamelund. Så satser Patriksson og får angrepsfeil. Gjør det, brøyt mot Gabrielsen. Kommentarer mot dommerne. Rett å bruke energien på andre ting. Ja, det Strømberg som satser og bryter igjennom. Og vil ha utvisning og får det. Det Brentberger. Han får det han ber om til slutt, Strømberg. Og nå koker det litt her. Sånn I sted. Skarpsen står bare og ser ned I bakken. Han vel oppe I halsregion på Strømberg, da, så kan man jo diskutere hvorvidt BSKs nummer 71 bøyer seg inn I duellen der eller ikke, men... Det helt greit med en advarsel eller noe. I stedet blir det I alle fall Karslums tredje utvisning. Bekklaget har fått en. Det har kommet ganske tett nå også, så det klart det tærer litt på for gjestene fra Bærum der måtte spille undertall på undertall. Vi får se da om de friske beina til Patriksson I midten her. Kan holde dem inne I det. Bruker tid nå. Mamelund. Ja, han traff så fint på den første Erlend Mamelund. Etter det har det blitt noen bomskudd. Ja, 4 I tallet. Han forsøker å få en brøyt der. Mamelund. Bekkelaget beholder ballen 50 sekunder igjen av overtalsspillet. Hauge vender, Strømberg bryter igjennom, og Strømberg gjør sitt fjerde mål. Han har hatt en veldig, veldig god kveld på jobben så langt, Simen Strømberg. 4 av VSKs 11. Ja, godt spill også av Nikolai Hauge der, som vender spillet ganske, ja, ganske overraskende. Ja, han har gjort 3 av de andre. Det de to gutta som setter standarden. Ex-Harslund. Prøver å utfordre litt mot Sundal, men han henger med. Brennberger tilbake på banen. Håvard Johannesen får ikke med seg den, og så det Tverdal da. Han får så vidt tak I den, så man skriver litt.
BSK 3 foran da. Kan komme 4 foran nå med 10 minutter igjen til pause. Strømberg der. Ja, armen oppe fra dommerne. Nå skal Sundahl ta skuddet. Gjør det overleit, men Åsheim sitter nede. God redning av Håvard Åsheim. Patrik Brennberger, han så. Da det Brennbergers første. Ja, nå stod det to framme på Mamelund, både Strømberg og, og Hauge. Da ble Brennberger ganske som alene. Ja, Brennberger da, som skal inn og gjøre den jobben Einar Sankoren har gjort I Haslum I mange sesonger. Også Besard Hakai da. Begge de to solide linjespillerne forsvant etter forrige sesong. Unge Brennberger I ferd med å finne seg til rette I Bærum. Kom fra Runar da. Hauge. Da blåser de den angrepsfeilen Haslum har mast om da. Og så får Bartholdt muligheten alene med Jungmann, og så går den godt bort I Møller bil. Ja, var det den på Ryen eller den på Skøyen? Ja, langt unna målet var det I hvert fall. I noen heldig avslutning det der fra Bartholdt etter to kasser, så kommer bommen. Og Bekklaget tar timeout på stillingen 11-9. Ja, smart det av proppen Karlsson der. Han har stått stille I angrep et par ganger. Det var greit å legge en ny, ny plan. Og Haslum da, klarte, som du sier, omsider å få vunnet en ball. Og da går det raskt andre veien. Ja, de har klart å forhindre dem I for mye av det så langt. BSK. En match ferdig spilt allerede da I herrenes Grundigliga. Bodø, de fortsetter å henge med helt I toppen og har slått fyllingen 26-23 hjemme I Bodø Spektrum. Står da med en 10 poeng vel. Femte seier av 6 mulige. Det betyr at Haslum helst skal ha 2 poeng her da. Og henger med helt der oppe. Drammen tar imot Elverum I kveld da. Kvart over 8. Det mulig å få med seg den matchen etter, etter denne. Elverum det tredje laget da, forutenom Bodø og Haslum som hadde 8 poeng. Før denne runden. Arndal og Halden riktig nok en kamp mindre spilt. Da. Ja, mange Sabo blir krød inn på banen for Emil Sundahl. Strømberg, han fortsetter Simen Strømberg. Lenge der Simen Strømberg. Før vel lukte hvordan han Håvard også her. Det så såpass hardt da at siste skansen til Haslum ikke rekker ut. Strømmer ute mot Rød. Da blir det rom. Og så sitter han fra Skjønningsen.
gutten da kom til Aslum før denne sesongen. Han tøff I hodet. Meget spennende type Simen Skjønningsen. Det har vært en duo da, sammen med Vekkelagets Abelvik Rød på landslag, yngre landslag. Det to fremadstormende gutter. Vi ser om Abelvik Rød kan følge opp I andre enden her da. Viste litt balansen der. Det vel ikke Finter som hans sterkeste side heller. Vil vel ha han opp I lufta og dunke litt proppen. Og her får han muligheten til det. Via Hørslund-blokka. Kan jo bli spennende utover I matchen nå da om Haug og Strømberg altså som begge da har slitt med skader. Hauge enda litt lengre enn en Simen Strømberg, om begge de to gutta holder hele veien ut. Det blir veldig mye ansvar på de to når Hippe ute. Og Strømberg, stolpen. Og Gabrielsen plukker opp returen. Så Vekkelaget tre foran igjen. Forstå definitivt Vekkelagets vei. En ball akkurat der. Sist på ballen nummer 32. Ørjan Gabrielsen. Spiller uten Amelund nå, altså Harslum. Åpnet godt, og så knotet det seg litt. For han. Rød, flink som får den videre til Patriksson. Ny angrepsfeil på Joakim Patriksson da. Ja, Gabrielsen nok en gang mottakeren. Strømberg, ah, ai. Kunne vel fort fått en 7 meter der. Ja, det synes jeg absolutt. Og I hvert fall, der de to pipeblåserne har lagt lista så langt I kveld. Ja, skal ikke noe misfornøyd med den nå til og med. Simen Strømberg viser igjen, han lett I steget I dag. Her finner han Gabrielsen. Gabrielsen stoppes av Håvard Åsheim. Åsheims fjerde. Ja, når Kjemsland ikke fikk det helt til I åpningen, så Åsheim kommet inn og etter hvert brukbart I gang. Han åpnet det strålende, og så vært litt lenger mellom redningene, men vi får kalle det godkjent. Skal proppen Karlsson ta skalpen til læregutten sin da eller blir det eleven Skarpsen hos kveld Strømberg så blir det ny redning fra Åsheim Så, ja da, August Pedersen kommet inn I venstre kant for Harslum, markerer seg I midtbart. Også han med voldsom spenst. Han hadde på mange måter en gjennombruddssesong I fjor, August Pedersen. To veldig gode venstre kanter Harslum har der. To egenutviklede gutter veldig, veldig flinke på talentutvikling I Bærum. Det jo mye av filosofien nå. Det har jo vært en liten debatt der mellom Harslum og Elverum. De to gigantene de siste årene. Hva slags filosofi man opererer med. Mens Elverum kanskje har hentet noen flere gutter, så har Skarpsen har satt sin lit til mange egenproduserte. Var det? Vi har hentet dem tidlig og formet dem underveis.
Og det jo mange lokale I Bekkelaget også. Det blir jo sånn for mange av klubbene når økonomien begrenset. Og begge lagene da I semifinale for gutter 20. Forløpig ikke klart hvem som møter hverandre der. Det blir vel en trekning I morgen, kanskje. Litt usikker på det. Men Haslund vant jo I fjor Bekkelaget to år før det. 30 sekunder igjen til vi tar pause her I Oppsal Arena. Det vil si 20 sekunder nå. Den stoppes klokka for litt tørking også. Når du snakket om køppen for juniorer, så skal jo begge ut I kvartfinale I køppen som neste på programmet, både Haslum og Bekkelaget. Bortekampen for begge. Kvartfinalen spilt I. Ja, I senior snakker jeg om nå. Oh, ja, unnskyld. Der skal Bekkelaget til Bodø og Haslum til Kolstad. Bekkelaget har tøft der definitivt med godspillende Bodø. Ja, og her epler det ut I et direkte frikast. Det skal tas det. Sundal. Og du gjør det helt store da. Ja, han jo har gjort dette før, ja. Lang, lang, lang venstre slegge. Han blir litt for høy den der, og da står det 13-11 til vertene fra Bekkelaget. I Oppsal Arena I Grevens tid til andre omgang. Bekkelaget leder 13-11 over favoritt Haslum, og vi kunne si spesielt tatt I betraktning av at Bekkelaget uten en skadet Johannes Hippe. Men Simen Strømberg og Nikolai Hauge var meget gode I venstre og midt I første omgang, og her starter Emil Sundal. Ja, en kanon fra høyre bak. Meget godt vis også. Det der vi skal ha Emil Sundal da. Går opp der og smeller den I lengste. Mamelund tilbake hos Haslum, og så starter de andre omgangen med Sander Øvejord I midten. Selv om Mamelund inne I midten her, gjorde han med et tigersprang, så klarer han å få tak I den ballen via blokka fra Mamelund. Sundal igjen, og Sundal treffer ned I hjørnet til Omar Åsheim. Han kommer I såpass stor fart og såpass tett på. Det vanskelig å ta. Angrepsfeil. Tverdal kan kontre. Tverdal kan ta. BSK 5 foran, men der! Der Håvard også meget god. Kom inn ganske tidlig da, I første omgang unge Håvard Åsheim I Haslum-målet. Trond Kjemsland ikke traff fra start. Og her viser altså Åsheim litt av hva han kan. Ja, leder hos meg den totale målvaktkampen I hvert fall, 6-5. Det har vært først og fremst tøft forsvarsspill. Det holding I trøya av Mas. Han lar den passere. Mamelund står igjen og forbanna. Løper ikke hjem, og da kan BSK sette fart I sted og gjør det. Sundal, og så det Rokkjær som drar den gjennom, og så Strømberg. Mener vi det en feil sperre der da? Ja, veldig på dommerne Haslund. Nå må de forsøke å legge fra seg. Det tydelig som bare Erlend Mamelund kan overfor dommeren. Ja. Det ikke å henge på nå. Ja, det en mann med mye rutine, så han vet jo godt at dere ikke bruker for mye energi på det, men prøver vel å påvirke det I riktig retning for Arslo, men her det ikke dårlig dommer.
dommerne de føler mot seg, for der stengende mot dem I alle fall. Bremberger I begge stolpene, og Strømberg slipper gjennom, og Strømberg gjør mål! Simen Strømberg har vært fantastisk! Ja, men ballen en gang finter utspill også går selv. Ja, Bekklager rett opp da I 17-11. 13-11 stod til pause. Fire på rappen. Det det. Et par redninger av Jungmann. Noen stoppetreff og en Mamelund som ble snitt for et frikast. Ja, så var det Anders Rød da med disse goldene som kommer på viktige tidspunkter. Ja, gjør det enkelt og greit, Anders Rød. Det ofte det beste, sier det. Ja. Man begynner jo å gå tom. Man begynner jo å gå tom for komplimenter til Simen Strømberg. Jungmann får en redning. Han skudd utenifra også fra Kolbotten uten Strømberg. 8 mål nå. Bekklaget 6 foran. Så finner Mamelund Bremberger der flott. Hvordan han dytter den inn. Det godt spill igjen mellom de to. Denne gangen lurte han både Jungmann og stolpene. Kjempe drakk lettere å lure stolpene enn Jungmann da. Kommer I gang. Hauge leser den Åsheim. Mamelund setter fart og finner Bremberger igjen. Nå har han tatt på seg Bøtler-rollen. Her Mamelund. Det fantastisk. Det Mamelund gjør der. Setter fart, som du sier. Og da, ja, da glemmer Bekklaget Bremberger. Ser det til 14-18 altså. Raske fra Kristoffer Bremberger. Strømberg! Simen Strømberg! Han ustoppelig nå! Simen Strømberg på 9. Bare flyr dem inn. Mamelund over jordet med et nydelig utspill til August Pedersen. En flott håndball I begge ender nå. Ja, det godt angrepsspill. Nå har Slum helt ut I Pedersen. Bruker god spensen sin og finner luka under Jungmannen. Sliter Strømberg med et eller annet. Må gå og sette seg. Det vel helst ikke bli sittende der alt for lenge. Er det noe bro han har på haka eller noe sånt nå da? Kommer Magnus Abelvik Rød inn. Høyre bak legger de Sundahl I midten. Ja, playmaker Sundahl. Ja, nå det bare å jobbe hurtig nede med medisinskrinet her på BSK-benken. Anders står opp mot Nikolai Hauge. Bruker tid BSK før Hauge rapper til. Ny redning for Åsheim. Øvre jordet først på retur. Sikkert hvem som skal ligge I midtforsvaret til Bekkelaget. Ender opp med Råkkjær Abelvik Rød. Godt tak I trøya til Bremberger. Mamel
Hjermund prøver krossen igjen til Sønde nå. Igjen plukker opp Kringla fra Rød. Blir blokket av Hauge. Armen i været. Hauge plukker opp den. Slurver de der. Sundal tilbake til Hauge. Og Hauge med en trikkvariant som ikke lykkes særlig godt. Rød rokser. Og klarer å stoppe Anders Rød. Så vidt det der Rasmus Rokser. Ja, virkelig en fartsfylt åpning på andre omgang her, Magnus. Ja, jeg synes det. Håvard Åsheim henger med bak i Haslum-målet. Ni redninger så langt på 20-åringen. Det det som har hjulpet Haslum litt hittil, da. Ja, leder målvaktskampen da. Jungmann startet jo meget godt, og så litt lengre mellom redningene. Ja, misforståelse mellom Øvejorde og Mamelund. Ja. Da forteller jo Erlend hvordan han vil ha det. Det gjelder da litt også for unge Sander Øvejorde. Spilt i Oppsal. Og Vålinga ved. Sundal får skuddlegge, Øverjorde i armen på han. Og da får Emil Sundal klar beskjed om å komme og sette seg, for nå er kveldens mann Simen Strømberg inne igjen, men Hauge har ikke vært så aller verst han heller, den trikken han ikke fikk i sted, den får han nå. Øveren har litt bedre vinkel på innoppet sin. Ja, se her da, fra Sander Øverjorde. Det går unna. Det går skikkelig unna her nå. Samme født i 1996. Spennende type. Det blir grønt. Oi. Smeller godt i aluminiumen. Det gir lite tellende resultat. Og så det Mamelund til Bremberger igjen. Det så enkelt og greit. Ja, da han tre i andre omgang, Kristoffer Bremberger. Smart å holde på det som fungerer fra Mamelund. Ja, når skuddene ikke har sittet helt som de pleier for Erlend, så legger han altså håpmester i stedet. Det er litt i stå her, og Strømberg, selv han kan bomme i blokka til Mamelund. Sønde nå hurtig, og Jungmann god! Jungmann veldig god der. Det så stor bare Jungmann kan. Abelvik Rød er uredd, tøff og banker inn 21-17. Nå er det full jubelen her ute. Dobbelblokk fra BSK-gutta. Kvardal med høyest jubel, så han var vel sist på. Vanlund inn i midten da. Da smelter en ny blokk, Rokkjær denne gangen. Prøver han innspill Mamelund, men denne gangen så når ikke den frem til Brennberger. BSK setter fart, og det så bra gjort det returløpet til Magnus Sønde nå. Mamelund vet nøyaktig hvor han har, Sander Øverjorde. Og så Hartslund tre bak. Han hyller Magnus Sønde nå enda en gang. Returløpet Strømberg er jo fantastisk. Han super hurtig Sønde nå.
og Rammel dytter inn fire målsledelse for BSK igjen. Nå fortsetter å være misfornøyd. Slår det litt overraskende at ja. Jeg skulle si at det ikke slår oss ned på. Ikke at jeg ønsker avvarsler til lagleder, men det gitt ut en på den ene siden. Jeg synes ikke Haslebenken fremstår noe bedre akkurat nå I hvert fall. Der går han selv. Han bestemt seg. Han hans tredje. Spillemål. Erlend Navrud gjør sin tredje mål. 22. BSK. Hvert seks foran da. Med et par anledninger I andre omgang her. Nå I hvert fall B-forspranget halvert. Fantastisk satsing av Øvejordet da, inn der. De to bak igjen. Den via Mamelund fra Hauge. Ja, det vel det vi kan kalle en noe heldig igjen. Redning I Jonna. Ja, Jonna spiller seg opp igjen nå. Tosiffret antall redninger I min bok nå. Så vurderer han Brennberger, men så lenge ballen går I mål, så det det beste ved. Ja, den første omgang under par I Erlend Mamelund. Andre omgangen har vært en litt annen klasse. Men Harstund fremdeles to mål bak som de var til pause. Har I hvert fall kommet inn I det etter den grusomme starten, og så har ikke Strømberg heller helt klart å fortsette etter at han måtte ut med en liten smell da. Etter at han kom inn igjen fra den, så har han vært mer menneskelig. Satt for øverjordet derimot. Har vært meget bra I fremoverspillet for Horslum etter hvilen. Han har vist seg også gode skuddkvaliteter. Den lekker den der. Et bak da. Jeg synes Harslum har moment der hjemme som som driver det nå. Det har vært litt tilfelligheter for Bekkelaget de siste. Sundahl, og så Åsheim der. Håvard Johannesen. Så mye driv over den. Det var en streng stemme ved siden av oss her som ropte ned. Var det far da? Håvard Johannesen. Hvordan det blir noe kveldsmat I kveld?
bortelagets supportere henger seg på den gode bølgen. Det en del som har tatt veien fra Bærum. Vi får se Hauge fra den utenfor. Det de nok glad for. Får muligheten nå til å komme Asjor bort til laget. Mamelund sender Sundal I pølsebua og får 7 meter og vi tenker lenge og vel. Klart utvisning også da på Sundal. Vi bruker god tid der på den avgjørelsen dommerne. Han og Mamelu bare smiler litt til hverandre. Begge enige om at kanskje ikke det var den Mamelu skulle fått utvisningsutdeling på. Ja, I og for seg jo avgjørelsen kjent. Det den. Sett det tidligere. Det noe med måten man selger det på da. Ja. Som dommere. Det klart det en tøff... match å ta på seg her. Fjorårets mester mot fjorårets bronsemedaljer altså. Sønne nå. Spilte for et nedrykkslag I fjor. Nå spiller han for en gullkandidat. Ja, Sønne nå forhåpentligvis kommer seg til en klubb hvor han kan bli en sesong I. Og hans fjerde på like mange. Egentlig var en tur innom Fjellhammer også. Sandefjord tidligere Sandefjord-spiller. Og Jan Karlsson tar BSKs første timeout I andre omgang. Spilt I 18.38. Vi altså likt I Oppsal Arena 23-23 og Bekklaget skal spille halvannet minutt undertall. De hadde en fantomåpning på andre omgang, Magnus, rett opp I 17-11. Og så har det vært Harslund show. Ja, det har det. Det jo da spesielt Mamelund som kjenn. Han har både servert Brennberger og skutt selv. Så har han igjen sammen med Brennberger stått opp helt bakerst I forsvaret, midtforsvaret. Og hjulpet Håvard Åsheim Det jo, ja, det det som har gjort at de har kommet I kapp nå. Og det som jeg tidligere nevnte, de som har hatt spillet de siste minuttene. Ja, de siste minuttene, eller det vil si de første minuttene I andre omgang, så har Arendal befestet sin ledelse hjemme mot Halden, ledet til pause med to. Leder nå 25-19 Marino Kultovic Arndaliter går altså mot en ny seier Her armen oppe på dommerne ja, der kommer feilen fra Strømberg Slipper ut, roes det ned. Skal de sette opp overtalsspillet. Proppen rasende for at han får den passivt armen så tidlig. Krosspassningen fra Øverjordet til August Pedersen. Ah, unggutta leverer. Unggutta leverer så til de grader. Og Harslum tilbake I ledelse. Det har det ikke vært siden tidlig I første omgang. Ja, Sander Øvjord med en genial passning. 20 sekunder igjen av undertallperioden til Bekkelaget. Med ballen. Hauge stolper ut. Ja, de skuddene som gikk stolpe inn tidligere I matchen. Sånn det vi snakket om det. Holder Strømberg og Hauge hele veien inn da. De har altså slitt med skader begge to.
så vidt tilbake. Og nå det de to da, I Hylmes fravær som må gjøre jobben. Og hadde gjort det glimrende. I hvert fall første halvdel av denne omgangen og så de siste 5-10 minuttene så har det stoppet seg for begge to. Det Horslum utnyttet til Hulle. Mamelund! Åh, Emil Jonkman! Du får redning på den også! Gjør det. De svenske skinkene. Jeg har snakket om at Severås på en 7 meter der I første omgang kanskje skulle spise litt mer juleripe for å plukke en Jonkman. Han skal være glad at rumpa var akkurat så liten eller stor, eller hva du vil kalle den sånn, var der. Nesten sånn dytter den inn. Men holder den ute. Hauge luktet og lignet en annen gressveil. Får uansett tak I ballen, Harslund, Amelund og Pedersen. Får ikke helt ville stemme der. Og nå får vi altså det drama vi ønsket oss I forkant her. Proppen Karlsson har jo uttalt at Bekkelaget skal gå for gull I enten serien slutspill eller NM I år. Så har de fått en veldig trå start på seriespillet. Kan komme litt inn I det med seier I dag igjen her da. Da vil de ha tre på rad etter tre tap. Så vil de også ha tre seire på rad, og det kan en Simen Strømberg som våkner igjen bidra til. 10 mål nå, Strømberg. Ja, det det de trenger da. Tverdal som ligger nede der etter duellen med Erlend Mamlund. Det tøff mot seg selv, det I denne sammenheng, lille Anders Tverdal går inn I den duellen. Jeg får håpe BSK-kapteinen kommer på bena igjen. Ser sånn ut. Vi kjente nok den. Han rister av seg. Jan Teigen har alltid helende effekt. Ja. Johannesen! Ja, Håvard Johannesen! Han har vært ganske anonym I kveld, men de har fått en annen flyt med venstrehendt Johannesen der. Og nå får han stoppe inn også. Hva Tverdal ledig? Står de godt bakover her, Harslund. Offensivt fremme, og så blir det veldig spissvinkel for Gabrielsen. Må fyre der. Ja, armen oppe fra dommerne. Skyver de og skyver. Jonkman nede og plukker Erlend Mamelund. Hauge I 100 får feil. Og Sønde nå selvfølgelig først på den. Og så det tverlingeren for Sønde nå! De gjestene, supporterne her borte til venstre for oss, de river seg I dette tilfellet, det lille håret de har igjen.
når den fra Sønde nå går på innsiden av tverliggeren. Man måner hjemmepublikummet til å henge med. Og Strømberg! Ah! Simen Strømberg! 11 nå! Du gjør det selv, Simen. Da står det likt. Øverjordet, øverjordet! Han har vært kanon! Så fryktløs unge øverjordet. Rett på der og klinker den I lengste. 5 minutter igjen I Oppsal Arena. Haslum leder 26-25 over hjemmelaget Bekklaget. Her rundgang kommer han med. Kommer en lang fremme mot Strømberg. Det skal skje for Bekklaget. Ja, denne gangen så har de hell med det. Sundal via både blokk og stolpe. Det var marginer. Og så det Mamelund som også har marginene med seg. Svarer med en gang Erlend Mamelund. Da skikkene til Jomann på små. Ja, han får bare finne trivselsvekta. Det ikke for store, så de for små. Får vi se hvem som størst her I kveld og trekker det lengste strået. For øyeblikket så det gjesten altså som fører med ett. Hauge spinner rundt. Gjør vel egentlig ikke noe galt der, men... Strømberg. Det god, og der ryker selvfølgelig Håvard Johannesen på en utvisning. Og det... Ja, skjønner det selv også. Var det litt... Kortslutning. Ja, litt unødvendig der da, fra gutten. Ja, med... tre og et halvt minutt igjen å spille røffelig, så skal altså Bekklaget spille to av dem I overtall, så fremt ikke noe annet skjer da, om han roter seg bort til eget forsvar. Får en gyllen mulighet nå. Gjør det. Og Strømberg, han griper den. Selvfølgelig griper han den. 12 mål nå! Han vært matchens soleklare gigant, Simen Strømberg. Det ikke der man skal sove da, når Strømberg har ballen. Ballen som ikke forventer det. I kveld tror jeg du skal forvente det meste fra Simen Strømberg. Ja, Anders Rød tilbake igjen når det blir viktig. Ja, og så skal August Pedersen inn igjen der da, så skal han og Sønde nå inn og krige og flytte tilbake igjen. Kjører denne kryssovergangen. Mamelund, bang! Jonman står der! Han kommer tidlig, Mamelund. Prøver en overraskende en da. Her Mamelund, ett minutt igjen av overtallet til Bekklaget, 27-27. Hauge inn igjen I angrep. Sundal finner Hauge igjen. Nikolai Hauge! Ah, den sniker seg inn! Nikolai Hauge! Han har slitt og slitt og slitt og slitt nå! Og så får han belønning for streven når han tar B-skoit foran. Det godt spill av Sundal også. Han finner Hauge inn på der. Ah, Haslum har ført etter Bekklagets strålende start på andre omgang. Så det stort sett vært Haslum et foran. Haslum 10 sekunder til fullt lag. Øverjordet, det godt gjort av Øverjordet, og det 7 meter til Anders Rød. Og proppen helt fra seg. Nå gjelder det å sette seg ned, ja, og puste
veldig, veldig, veldig rolig ut. Har jo advarsel fra før også på benken sin. Beklager. Og så får Emil Jungmann 2 minutter for protester. Og det selvfølgelig bare trist. Ja, det koker rett og slett over altså. For for Bekkelagets stjernemålvakt. Og han fly forbanna Emil Jungmann. Og det der kan bli virkelig avgjørende altså. Betyr at det Haslum som skal spille overtall kampen ut. Halvannet minutt igjen. De har 2 sekunder igjen av sin utvisning. Da blir de fullt straks. Og så får de 2 minutter overtall da etter Jungmanns utbrudd. Får vi se da. Christian Severås. Da skal du stå resten av denne matchen. Får en gyllen mulighet da, til å åpne. Med 7-meter redning har en redning på Haslums 4 forsøk. Nå tiden for å gjøre den andre. Eller? Neida! Magnus Sønde nå! Har levert etter at Erlend Mammelund bommet. Så har det blitt 3. Ja, god 7-meter og ville jo ha den inn. Det var ikke noen tvil om det. Nei, 3-3 da på Sønden og Bekkelaget. De hadde styringen på dette. Hadde igjen litt av overtallet sitt, så glapp de duellen med Rød. 7 meter utvisning på munnbruk på Jungmann. 7 meter scoring ved Sønden nå. Det er bra gjort! Det er jo godt hverdagen! Og så rykker Pedersen! Og han rykker på et rødt kort! August Pedersen får et rødt kort. Ja, gir nok det. Han mener han blir dratt i skuddar med en Tverdal. Ja, det så strengt ut. Ja, veldig strengt, synes jeg også. En utvisning kunne man vel forsvart, kanskje. Men Tverdal jo uansett rå der, da, som får tak i den. Skikkelig laba. Ja, det noe med det. Vi synes det kamp om ballen akkurat der. Og Pedersen... Så de tappet akkurat den kampen. Det spørs om ikke det litt strengt å få bestraffning på toppen av det hele. Tverdal får altså 7 meter også da, naturligvis, når utvisningen først kommer. Eller det røde kortet. Da skal de spille 5-5 resten av matchen. Det 49 sekunder igjen å spille. Anders Tverdal, 28-28. Skal han overliste Trond Kjemsland her, eller blir det Kjemsland? Det blir Tverdal! Det blir Anders Tverdal, 29-28 til BSK! 7 meter kongen Tverdal! Anders Tverdal, 29-28! Altså det en eget god 7 meter. Ja, Bekkelaget 1 foran. Det 30 sekunder igjen på klokka. Tom Eirik Skarpsno står med timeout-kortet i hånda nede på Arslund-benken. 5-5 ut her. Mammelund, Rød. Strømberg ned og låser opp der. Legger Skarpsno kortet med 17 sekunder igjen å spille. Det blir spennende 17 sekunder. Smart av Tom Eirik å legge kortet der. Har lagt en skikkelig plan da for sine gutter. Får vi se om de finner på noe fiksvakseri, eller om det bare blir trykk fra en side, og så ta den muligheten man får bredt i banen, eventuelt om man får dyttet tilbake inn i midten igjen da. Prøve å få strekk på BSK-laget. Ja, det blir vel Erlend Mamelund et stikkår. Og så også Sander Øvjord har vært god i andre omgang. Ja, de gule og blå, de må jo bare flytte beina for alt. Alt det... Remmer og Tøy holder. Det mye rom å dekke i 5-5 her nå. Han som står på ballen her da, som du har sagt, som alltid skårer i viktige situasjoner. Anders Rød. Skal vi se. Her det Mammelund. Mammelund sterk. Mammelund får igjen den. Mammelund oppe fra dommerne. Ja, 3 sekunder igjen. Ja, Strømberg låser ned, og det blir et direkte frikast.
blir et direkte frikast, men det blir vel godt ute på 11-12 meter. BSK har to poeng I lomma. Vi har sin tredje strake seier I lomma, og nå det gullfavoritten. De ligger an til å ta. Det en av gullfavorittene da, Elverum kanskje den største. Og det uten Johannes Sippe altså. Men først skal Erlend Mamelund trylle inn den, skal han det? Emil Sundahl forsøkte seg I første omgang. Det gjenstår å se. Ja, setter du den Mamelund, og så videre, og så videre. Men det gjør du ikke, det gjør du ikke! Bekkelagsgutta I den syvende himmel! De slår! Storfavoritt Haslum!